50 %? Ja, ja da, da har vi også prøvd også at lage en tv-pilot for dere. Håber dere liker den og køber den. Call us. Or we might call you. Dette har vært en hard jobb, så jeg håper dere setter pris på det. Fett, altså. Dette har blitt sterkt, altså.